synes du bruker begge hendene. Og nå går det fort. Og nå har du kommet langt. Du vant! Du vant! Du vant, Bert! Nei, du vinner! Oi, du fikk dratt opp. Åh, se! Det er mer. Han tittet bak seg. Det er det. Jeg er flink. Den er. Et spill som man tørte å leke mens vi tittet på. Ja. Du ble under det, så du ble. Så morsom. Smart. Nå går det fort. Nå vinner du når du har tatt den der, Bert. Jeg tar den. Der, ja. Se på da. Hva er det du sitter i, altså? Den er Kego. Yay! Åh, jeg startet et nytt spill, og du! Du er fra Friskis. Ja. Så smart. Så flink. Den er skadet, han svømmer litt sent. Den er. Sånn da. Der er jeg, motherfucker. Så morsomt at han var så nervøs i sted.